Ja, men nei, det, kunne, okay, kan du prøve en annen grønnfarge? Nei, jeg synes vi skal ha den grønnfargen, bare for er, det er en knall farge, ikke sant? Så vi kan bare bruke den i stedet. Vi begynte med graffiti for litt over et år siden. Så fikk vi ideen til å kontakte Sporveiene. Ta en lovlig graffiti. Så tenkte vi på Stovner stasjon, for her er det så innmari stygge vegger fra før. Så kom vi til en enighet med Sporveiene da, at dem skulle betale sprayen, og vi skulle spraye gratis. Da vi lagde det første bildet her på Stovner, så tenkte vi ikke på at det skulle ha noen spesiell mening, men det skulle bare være fri fantasi, og meningen var at vi skulle vise folk hva graffiti var for noe, og det skulle lyse opp. I løpet av det siste året har vi sett tilløp til en helt annen form for graffiti enn hva vi har vært plaget med hittil. På enkelte veggflater er det dukket opp store, fargesprakende veggmalerier av en helt forbløffende kvalitet. I Sporveien har vi nå et forsiktig håp om at den ungdommelige skapertrang som det beste av den nye graffitikunsten representerer, bør kunne utnyttes til å skape et triveligere miljø. Derfor har vi latt gruppen City Painters få dekorere et veggfelt her på Stovner, og det ser ut til at disse fargesprakende veggdekorasjonene er mer motstandsdyktige mot hærverk enn andre typer av opppussing som vi har forsøkt.